alle sammen, og velkommen skal dere være til Satisfactory, episode 84. Det er en torsdag i dag. Håper dere har hatt en fin dag på skole, jobb, eller hva det måtte være dere bedriver dagen deres med. I hvert fall så har jeg hatt det. Dagens episode vil være litt opprydning. Jeg skal ha vekk det der kabelstyret. Det har jeg gjort for det meste på den siden. Men jeg vil ha det klint og bort og vekk, vekk, vekk. Alt samme. Eventuelt prøve å få lagt strømmen til lyskasterne inn, så det ikke står en sånn klump som det der. Her har vi jo en kabel sånn, men den skal jeg døtte inn på baksida og pynte opp da. Og så er det det da. Har du begynt med et system, så vil du jo gjerne fortsette med det. Og siden at jeg har brukt så mye tid og energi på å bygge på akkurat det røde bygget her. For her inne lager vi stator. Og ja, det har jeg glemt å henge opp. Men det er jo to ting vi lager i det bygget her. Stator, og så er det... Skal jeg vise dere? Copy den. Stator nederst, og så øverst er det faktisk den. Modular frame. Bygger vi ikke helt øverst, for der lager vi stator igjen. Det ble litt sånn krøll, men første etasje er stator. Andre, tredje og fjerde etasje er modular frame. Og femte og høyeste etasje er altså da stator igjen, ja. Sånn. Da ser jo det mye bedre ut enn det der, synes i hvert fall jeg. Skal vi se her. Nei, ikke den enda. Det er bare å dra disse ned. Det er så deilig med den der sup, eller sop, eller hva det heter. Det er ZOOP. Da blir det sup. Sop. Ja. Det er samme hva det egentlig heter eller er. Det er en deilig future uansett. Så er det bare å male på med rødt. Nå maler vi med rød. Råk i matten død. Nei, jeg skal ikke synge den. Skal vi si. Og hvis dere lurer på hva slags sang det var som jeg prøvde å synge til, det var den gode gamle sangen, eller gode gamle, eller den gamle sangen Rødmaling på YouTube. Hvis dere vil se på det, så er det bare å søke opp rødmaling. Da skal det komme opp. Det er sånn gammel, veldig gammel, helt fra når jeg var ungdom. Ikke det at jeg er så fryktelig gammel, altså, men... Siden jeg gikk på ungdomsskolen, så husker jeg vi så på den i timen. Eller, ikke i timen, men i friminuttet. På skolen. Et par ganger, kan du vel si. Sånn, ja. Da er det gjort. Så da skal vi bare få trøkka. Det her er en sånn gjennomgående, så det der er veldig stygt, så det må jeg se litt på også. Kan ikke bare kutte strømmen heller, så ja. Sånn, da er kablene... Ja, den der har jeg glemt. Prøv å lage det sånn, så ser det litt finere ut.
Så er det et tak der. Det hadde vært fint om det var et tak her. Der er et tak. Kan vi sette den på innsida sånn. For det du ikke ser fra utsiden, ser du heller aldri. For du er jo ikke oppi der og inspiserer uansett. Sånn skal vi bare... Nei, vent da. Nei, den var det. Den letteste måten å komme opp og bare få koblet på den strømmen er bare... Sånn. Stige. Rett opp. Oi. Skal vi si... Der var den. Hvor har vi strøm da? Vi har det... Taket der. Vi har det på veggen der. Det blir bra. Og så bare tar vi og tetter igjen den. Oransje. Er det? Nei. Vi hopper ut. Nei, der. Oransje, oransje. Sånn. Lysa for oss å være oransje. Sånn, der lyser den. Ok, da har vi glemt den her da. Nei, det var egentlig det jeg drev med. Se her. Jeg bare glemte å koble dem på. Oi, her var det fullt. Skal vi se hvis den kappes. Sånn. Ja. Det er litt sånn hulter til bultert inni maskinene, men... Man kan vel leve med det, kan man ikke det da? Jo, det sier vi. Men da skal jeg bare ta en runde, for jeg hørte sånn... Eller jeg fikk opp sånn melding at der... Noen av maskinene dine får ikke strøm, så jeg skal bare ta en sånn inspiseringsrunde rundt her og se. Jeg har den farven der, har jeg ikke? Nei, det er den som heter Nice, det. Er det ikke det? Nice. Nice. Jo. For da får vi vekk det der fæle greiene her. Sånn, tar vi like gjerne rundt hele bygget. Der. Sånn, da har vi tatt hele. Skal vi jo bare male opp. I det skruebygget her, så utvider jeg ikke fulle potensialet. Men det var i det bygget her jeg fant ut det, at vi, eller første gang prøvde meg ut da, med å ha dobbelt, også den i midten, og så mate ut på sidene. Men skruer er jo ikke noe, i hvert fall ikke jeg bruker så sykt mye av. Men det er jo en fin ressurs. Og skruer. Jeg liker å ha plakater, selv om jeg egentlig husker at blå bygget er skruer, fordi boksen på skruene er blå, da tok jeg bygget blå. Men det er mange ganger som jeg ikke får gjort det så... Det blir ikke noen forskjell. Jeg får ikke gjort det så gjennomtenkt, liksom. På alle bygga, for eksempel. Det er ikke noe rødt med stator, eller... Det er jo... Nei, det er jo ikke rødt. Det er jo kopperfarve. Og mye sølv. Så det har jo ikke noe med det å gjøre. Og det rosa, det har jo ikke noe med... Iron Rod å gjøre. Da er det nærmere å putte svart, men siden at det store bygget var svart, så har det bare blitt sånn, sånn har blitt. Iron Plates er jo også blå.
Så det er jo egentlig tullete. Det er blå der og blå der. Oi. Jeg glemte å fullføre rekka her. Ja, da må jeg jo fullføre der også da. Til inntil jeg finner en annen farve jeg vil putte det bygget her i, så beholder jeg det bare blått. Men ja, men da kan vi jo egentlig ta og levere de 100 assembly direktor systemene som vi har fått. Da hiver vi den boksen her, så går det på bånd inn i den store spaceliften. Der, ja. Nei, det gikk jo bare bort i dragsuget det da, for å si det sånn, så det var ikke noe svære greier. Skal vi se. Der. Så slipper vi å hoppe litt, ja. Nei, den her skulle jeg fått vekk. Det går ikke an å sprenge det bort, gjør det da? Sprenger jeg vel hele drit i her da, eller? Neida. Nei. Kan ikke kappe det bort heller, så det hadde vært en deilig ting om de hadde adda en spade eller et eller annet sånn at man kan jevne ut jorda litt. For da, hvis jeg ikke skulle jevne det ut, så må jeg jo bygge på den høyeste punktet. Og det er jo her, og da blir jo alt så høyt som dette her. Da blir grunnhøyden her. Det blir jo bare idiotisk i forhold til den der. Og den. Og den. Er det noen av dere som har prøvd å fjerne den? For å så bygge under og sette den opp igjen. Går det? Eller starter jeg på nytt da i tierne her? Ja, det er det jeg er litt usikker på og litt sånn bekymret for. For jeg har ikke lyst til å starte, eller det hadde jo egentlig ikke vært noe stress da. Å få tak i de itemsa her. Jeg produserer jo ikke den da. Den har jeg en container full av. Skal jeg jo bare gjøre det egentlig? Men går det an å fjerne den? Hva skjer da? Kan jeg bygge en ny? Jo, the hub. Ok, så jeg må knerte. Ok, vent da. Da ser vi her. Store all. Jeg har så mye items på meg at det tar to. Sånn, da har jeg ingenting på meg. Det er ikke noe her. Jeg har funnet ut at det er noe sånn der småspill her. Som du skal få. Nei, du skal liksom fylle ut brettet da. Men ja, vent da. Det er jo litt kult. Men hvis vi knerter den, ja, da får vi en sånn boks. 4 kabler og 194 sånne. Ok, men da gjør vi det. Da kan vi bygge tvers over her, har jeg tenkt. Da blir det mye finere. Ja, den strømkabelen kan vi bare flytte opp. Den og den, skal vi se, 7. Sånn. For da blir det mye flatere og rettere. Også hubben. Hvilken vei hadde jeg den igjen da? Der.
Ikke inn i fjellet, det vil jeg ikke. Skal vi se, der. Er det der han sto? Der, kanskje. Det var ikke noe sånt, da. Men da er alt på nytt. Nei, det er det ikke. Ok, store all. Det var det jeg hadde som sirkus. Men da. Den skal vi ikke stå. Den høyre klikker vi på, for da splitter den seg. Legger vi en 100 og 100. Den har ikke noe. Oi, beklager. Det var et dårlig forsøk på å holde en rap inne. Men den har ikke noe. Hva skal jeg si, ja? Den har ikke noe effekt. Hva er det jeg skulle si? Ja, de har ikke noe effekt sånn egentlig. Hvordan blir det her nå da? Blir det en sånn? Nei. Nei, det blir en 7 kanskje? Ren 7. Den blir en sånn hjørnetann. Blir det ikke da? Jeg tror det. Så er det liksom nedgravert til der borre går. Ja, nei. Dette likte jeg egentlig ikke så veldig godt, altså. Men vi må farve hubben i hvert fall. Sånn. Kan vi farve de her? Åja, vi kan farve de maskinene også, ja. Ja, men det er fint. Slipper dem å være sånn oransje og fæle. Ja, så kan vi jo ta tilbake utstyret vårt. Take all. Take all. Sånn. Da er det akkurat som vi ikke har gjort noe gærlig. Nei, vi har ikke gjort noe gærlig heller da, men. Sånn, den der skulle. Det er litt irriterende at den må stå der nede på den. Den må. Jeg må inn i der, da. Ja, jeg må det. Egentlig så må jeg det. Ja. Eller hvis jeg begynner å frakte herfra. Så har vi jo mer enn nok iron. Det hadde vært kult. Ja, forresten, jeg må jo lage en hypertube som går fra basen her og hit. Også må jeg ha med strøm. Oi, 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 det kommer til å ta mye ressurser. Ja, det kan jo egentlig jeg bare begynne med nå. Hvorfor er det ikke strøm her, da? Nei, den har jo ikke noe å gjøre uansett, for det er MK2. Den skulle jo ha hatt strøm, da. Sånn, nå er det strøm. Kan man koble videre? Nei. Ikke koble videre fra den, nei. Jeg vil ha det pent. Er det for mye å be om? Sånn, og så kobler vi den. Der, da er det strøm her, vet du. Sånn, men ja, den der står jo bare fint her, den. Men koble herifra. Nei, det blir jo ikke. Hvor blir det herifra? Jeg tror ikke jeg kan ha.
enda en tube opp igjennom der. Eller skriver ut på tur da. Ut på tur så tar vi bildet av utropstegn. Plata kan være rød. Og bakgrunnen kan være grå. Nei, det var sånn grå, nei. Svart. Rød og svart. Det er litt kult. Det er litt sånn faresignal og sånn. Det hadde vært så digg om du kunne koble på og splitte årene på de andre, men da får jeg strekke en kabel da. Herfra og helt til, holdt på å si Pakistan, men det er ikke dit vi skal. Sånn, da er den... Lager vi den røde da, så ser vi det på baksida når vi kommer dit. Der så, da må det jo være den. Nei, det er ikke, det er den. Jeg har bare lagt den ut her, ikke sant? Så det var lurt å farve den rød. For da kan vi bare fjerne igjen og sette opp en ny. Da er det bare å strekke kabelen. Men har vi nok road? Nei, det har vi ikke. Da bare legger jeg den der, så vi ikke roter vekk den. Så henter jeg utstyr som vi har til hele turen. Et godt triks som jeg pleier å gjøre, det er å bare trykke på de tingene du skal lage, så ser du jo liksom hvor mye du har av det hvert enkelt ting. Der har vi lite med kabler, det er bare å take all. Hjelp det, 400, det er litt snaut. Men nå skal vi jo ikke bygge noe sånn her, så da kan vi ha 1000. Jo, eventuelt så skal vi jo bygge noen sånne. Ja, også hvis vi sier at vi skal bygge 5, 4, og så skal vi bygge 1 dronestasjon og 1 drone. Da får vi en smørbrødliste med alt vi trenger. Da trenger vi 20 PC-er, eller supercomputere. Det hadde jeg... Jo, gikk jeg nettopp forbi. De var her. 20, det er ikke noe vits å bare ta 20. Det er like rett å bare ta en stack. Og det kan ikke ha plastikk der inne, så det gir vi. Da er det en supercomputer. Good. Used Fuse Modular Frame Turbomotor har vi her borte i en container. High Speed Connector, 20 stykken. Det var på baksiden. Nå er det en liten sånn test her. High Speed Connector i stedet for Silica. Se, da er den good. Og de aluminiumkassene. Det er oppi her. Ja. Stemmer. Jeg er bare litt sånn usikker noen ganger. De trenger jeg ikke. Nå blir det en del rot her, jeg ser jo det. Men computerne trenger jeg jo ikke. Så de kan vi si takk og farvel til. Nå som jeg produserer så mye, så går det helt fint å hive det vi ikke trenger. Skal vi se...
Den har vi, den har vi. De tre da, men den gidder jeg ikke å bygge nå. Det heter Portable Miner. Da trenger vi bare plater, og det har vi jo ganske mye av. Og rod, det har vi mye av. Så de tenker jeg at jeg lager på stedet, i stedet for at det tar opp ytterligere 13 plasser, for de kan jo ikke stekke. Men... Døm! Jo, jo, jo! De produserer jeg! Ja, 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 ja! Selvfølgelig! Nå husker jeg det. Nei, jeg skulle ikke tatt den tuben her. Ja, bare... De produserer vi her, de. Men jeg skal bare ha med turbomotorene. Før vi går. Nå blir det litt sånn der hit og dit før vi starter, men da har vi i hvert fall... Så der, nå har vi dem. Og så er det en stack med Fuse Modular Frame. Og eventuelt da, hvis vi mangler noe, så kan vi jo legge opp en drone, for eksempel den. Hive inn her, ikke sant? Hvis vi trenger ytterligere ting. Det kan vi jo egentlig bare gjøre, bare fylle opp den, og så sette opp en drone der borte, men da må vi bare passe på at vi har strøm. Se her. Her har vi en, holdt på å si lastebil, men en container full, og da har vi alle ingrediensene, bortsett fra den. Så da er vi klare for å trekke kabel. Først så blir det det kjedelige her. Og så blir det det morsomme. Så jeg kommer til å skippe det kjedelige. Så er vi tilbake igjen når det blir det morsomme. Da hiver jeg den her. Den er jo nå flyttet inn i hovedbasen. Så da går kabelen over sånn. Og hele veien her. Vi har med strøm her, så det er smooth. Kom igjen da. Og så har vi jo Exploreren. Så vi er litt forberedt, men jeg skal bare stikke bort her. Ja, forresten, her er jo Exploreren, rett her. Ja. Da tenker jeg vel at vi beholder kabelen, for nå kommer man jo hit. Når man tar den ut på turkabelen. Så det er jo bra nok det. Så ser jeg at det går en strømkabel oppover her. Ja, det er for å kunne ta tuben tilbake igjen. Men var det ikke oppi her som vi fant? Skal vi se på kartet? Jo. Det der, men vi skal forbi. Så vi skal ha med strøm og alt mulig ganske så langt. Nå har vi vel ikke spånet noen nye fiender her. Siden sist ut på tur-episodene mine. Nei, se der på høyre nå, folkens, når jeg har laget alle disse greiene. Så har vi ikke nok steel pipes. Så det må jeg faktisk snu for å... Oi, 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 oi! Jo, vi skal ned her. Det bare ser litt dårlig. Åja, det er et tre. Sånn, nå er vi fri. Oi! Ja, det går bra. Se her, ja. Og den splitter seg her igjen. Sånn, ja. Men det er greit. Da bare stikker jeg og henter de ressursene jeg har brukt opp. Men det som egentlig hadde vært sånn utrolig deilig var om den storage huset
var rett ved hva skal jeg si? Rett ved hovedteleporten. Det er veldig mange ganger som jeg skal bare ta en teleport hjem igjen for å så bare hente noe utstyr, ikke sant? Så hadde det bygget her og det bygget der vært rett der borte ved Hypertube-plassen, så hadde det bare vært helt gull, ass. Men for å se litt her, har vi ikke brukt opp noe annet da? Nei. Det er good. For vi har nok til å lage sånne, sånne og sånn. Ja. Ja, men det går. Da er det ut på tur. Den er ferdig koblet opp. Det er kult. Forresten, jeg bør egentlig ha noe lys i taket. Nei, stilbim. Er det stress å lage? Skal vi se. Stilbim. Nei, det kan vi ikke lage nå. Nei. Ja, nei, jeg får ta noe lys i taket en annen gang. Det vi kan gjøre sånn er litt kult, da. Der er midten. 1. 2. Sånn da. Og da. Bakgrunn. Sånn. Og så kan vi gjøre sånn. Ut på tur. Utropstein, utropstein. Ja. Bare for mor og skyld. Men da er i hvert fall hele Hypertuben. Oi, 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 vi skal langt. Vi skal helt herfra, og så helt til den. Så det blir sånn, da. Og så skal vi strekke kabler og alt sånn helt bort her. Så det blir et skikkelig... Nei, jo, vi skal strekke strøm og Hypertube-kabel i hvert fall. Og så er det dronene som skal frakte det hjem, for jeg har ikke tenkt å legge opp belter helt herfra, eventuelt derifra. Og så hele sånn og sånn. Nei, det gidder jeg ikke. Det er bare her i nærområdet sånn jeg har belter. Herifra er det tog. Og der er tog. Og siden toget er der, så kobler jeg på toget der også. Jeg kunne hatt belte, men det ville jeg ikke. Som dere ser, så har jeg lagt det ganske nærme det eksisterende tuben. Eller, ja, hva blir det? Hypertuben, ja, tuba. Litt oppå, litt sånn forskjellig. Men her skilles dem. Her popp... Oi! Ok! Det var egentlig ikke meningen, men eventuelt så må jeg legge opp en vegg der da. Men det var det røret vi skulle inn i allikevel. Så da slapp vi å kåle med det. Det var jo egentlig deilig. Så er det... X antall meter opp her også, så da... Her, vet du. Da var det ikke sånn... Pure water. Nei, hvordan var det jeg kjørte igjen da? For å komme dit... Var det... Over der? Det blir en liten sånn ut på tur ekspedisjon det her også. Nei, her kan vi ikke ha kjørt. Nei, for her hadde vi ikke kommet opp. Så det var ikke der vi kjørte, nei.
Skal vi finne ut hvor vi kjørte, ja da. Det må jo ha vært ned her. Jeg tok jo og hentet det Pure Water. Det rene vannet. Eller edle, eller hvordan det blir. Det er litt kult med det vanngreiene, ass. Men da kjørte vi straka vegen forbi. Eller nei, da kom vi inn i fjellet, var det ikke sånn det var? Jo, da kom vi bare rett inn i fjellet her. Her er crystals. Ikke når vi er manko på, så... Bare sånn at jeg måtte kjøre rundt fjellet da. Men jeg husker at jeg kjørte rundt, og så kødda det skikkelig til. Nei, det var ikke der. Nei, jeg prøver denne rampa her borte, jeg. Ja, og ja, forresten, vet jeg. Det var ikke ned her. Der går jo rampa over, men vi kjørte ned her, tror jeg. Og da kom vi til en annen hypertube. Gjorde vi ikke det? Eller surrer jeg bare nå? Vi skal i hvert fall komme ned til en liten sånn fjellkant. Ja, det er her. Det er her. Her kjørte vi opp. Har du respawnet det, din dritt? Eva, kan du skyte mens du er bevisst, du? Bevisstløs. Så har jeg funnet ut at jeg skal ha itemet som du dropper. Hvor er det? Ja, men da er det jo egentlig bare for meg å strekke kabler. Ja, sånn cirka her. Og så strekker de opp der. Sånn, da er koblingen oppe, holdt jeg på å si. Men da er strømmen i hvert fall koblet opp der borte. Og det er strøm i slangen. Eller kabelen. Slangen. Strøm i slangen, dere. Hvordan blir det da? Skal jeg bare kjøre opp denne doningen først? For den har ikke noe særlig bra... bremser. Og så håper jeg jo egentlig på at jeg slapp å gå hele veien ned igjen da. Jeg hadde satt den strategisk smart. Der. Prøv å sette det helt ytterste kanten, for da kan du jo få øye på det fra et annet sted. Og da ser man, oi, der var jeg. Eller der er strøm, og der kan, det er jo bare å koble på der, vet du. Da vil jeg vel... Åh, ja, nå saver den. Da vil jeg vel egentlig ha strømmen opp her. Ja. Skal vi si... Så jeg klatrer opp her. Blir det stygt, eller? Ja, det blir så stygt som det blir, det. Ja. Det går seg nok fint, det. Og da er det så i lende. Der har vi første. Jeg tenker vel kanskje at vi lager en sånn litt større dronebase her. Hadde ikke det vært kult? Og så... Hiver jeg dronebasen her. Ja, og er det mulig? Nå har jeg glemt å... Jeg har strøm, det har jeg jo, men jeg har glemt hypertuben.
Ja, men det er jo fordi jeg kjører bil, så... Men var ikke første... vent nå litt her. Ja, det er ned her, men vi må ha med strømmen. Den er der. Skal vi se, kan vi få satt den inn til treet her? Litt sånn skjult. Ja, der står du, vet du. De er de rareste dyra jeg egentlig noen gang har sett. Der! Blir det fint? Jeg får håpe det. Men da rekker jeg i hvert fall... kabelen her nedefra. Og da kjører vi på... Åh, det er iron her, ja. Kom igjen, snu da. Snu deg, snu deg, snu deg, snu deg. Oi, nå sitter vi fast. Oi, der ja! Hva er det her? Impure? Ah, shit. Det er fire impure. Fire impure, ja. Det er ikke så bra. Er det noe bedre iron her? Normal iron, to der. To normale er jo bedre enn fire impure. Er det ikke det? Skal vi se. Jeg kan jo teste. Sånn. Må ha vekk den for å kunne sette ut den. Åh ja, så må vi ha... Ikke den. Var det den som laget de? Jo da. Skal vi se. Da er vi full inventor. Nei, vi får akkurat laget tre. Sånn. Nei. Q er det. Der. Den kommer til å mine 120. Hvis jeg booster, så blir det 300. Ok, 300. Skal vi se på... Den trenger jeg ikke å ha der oppe lenger. Skal vi se på den normale? Impure normal... Er ikke det normal allerede her? Da kan vi jo... Nei, impure. Impure. Hæ? Hvis vi har 6 impure, da... Da blir det 3 ganger 6. Som er... Eller 300 ganger 6, det er 1800. 1800, er ikke det riktig? Hva var det jeg sa? 300 ganger 6, 1800. Jo! Da har vi jo 6, da får vi 1800 i minuttet. Var det der? Åh, det er fint det da. 1800 i minuttet. Det høres jo vanvittig bra ut da. Bare ta og knerte den der flodhesten, holdt jeg på å si, nesårene. Bort. Vi trenger den for å lage fuel. Jo. Og så lager vi jo bare en sånn dronebase på midten her da, en sånn litt sånn kulen. Men da bygger vi fra det høyeste punktet som er her, og så tvers over bort der da. Ok, men da prøver vi. Skal vi se... den retningen der, blir det riktig? Jeg skal bare sjekke at det passer overens her. Det blir jo litt sånn drit med å kappe vekk og sånn.
Der gikk jeg tom for sement av gett. Det var noe dritt. Men da blir det en svær sånn her plass, som jeg tenker, og da får vi jo en fin, stor og fin kjeller, pluss at vi får en stor og fin sånn undergang her, hvor vi eventuelt kan kjøre på nye ekspedisjoner andre ganger, og jeg tror faktisk at vi får, ja, vi får de under her også, ja. Ikke sant? Man må jo, det tenkte jeg egentlig ikke på, men det går faktisk veldig fint det. Da må jeg egentlig bare forlagde meg, hva blir det da? Jo, hvis jeg lager en drone bare som midlertidig, så lager vi en dronestasjon, for da kan vi sende drit hit, eller utstyr da. Drit og drit, skal vi si, da må den kobles der. Sånn, da har den strøm, og da kan vi sette opp en drone der. Ut. Ja. Nei, det har vi ikke. Gjør mulighet til, da har vi bare innkommen 2, 4, 6, 12, 18 ruter å fylle opp. Ok, så lenge jeg ikke sender mer enn 18 ruter, så går det jo greit. Da kan jeg sende 18 ruter med sement, jeg. Da må jeg ha et sted hvor jeg kan koble opp. Skal vi se. Der. Nei, vi har ikke sement, og da kan vi ikke lage de. Da ryker den. Bare for at vi skal få laget den. Men vi må jo uansett ha det i andre enden også. Så da ryker det par av de. Men da skjønner dere jo egentlig hva jeg planlegger, folkens, så da tror jeg vi bare tar og sier takk for i dag. Så kommer jeg tilbake med ny episode neste uke, så skal dere få se hvordan det har blitt her. Så takk for at dere så på, og ha en utrolig fin torsdag videre. Vi spilles igjen på tirsdag. Takk for nå. Ha det bra.